Fyrir hálna Gjæðan að sörkla Góði við 6-3-varar Góði dag sem við mött hér í dag Þetta fantastisk dagur Og let okkur nú rápa Et lænti lífi fyrir við 6-3-var Fyrjarmarsarar Við 6-3-var lænti lífi Og góldrænsinni Hurra! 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 Og sota lenga Hurra! Ota sota! Ja, flott! Og nå stannet dere her ved godt heiersmessene om halsen. For ære for dere det. Stortligere, stortligere for hvert vegeskifte. Og stemningen han er ved være. Fram i år. Og i B6-tredje og i alle i halv. Men først når jeg så vil jeg ikke B6-tredje og selge F-Lino. Hjertelig til lukket. Heisen til lukket til. Habe som ble nummer 4, til Abbe som ble verende og i teltene. Men om man fyrer i alt, Sveimar på 36, kom til vinneren her i 2015. Jeg skal først og fremst takke for forvekstet, sier jeg deg. Og vi er ikke vinnerlig å boie til dere livet. Jeg skal si at det har kjøtt. Alt er skrivet, alt er sagt, alle distre spalter, og nå kan det ikke rønnes på noen som helst måte. Vi er beste, alle sammen. Og hetta som du sykker oppa her, hetta simpelthen, hetta kremi av lavkakene, men botneren stendte faktisk her ute i sjåen, så jeg kunne godt tanke meg at jeg tok og klappe her for den sjåen næsene. Det helt sikkert nek å se. Hetta en lengt reise. Vi blir av januarmannen, februarmannen, marsmannen, eller eisne aprilmannen, var møy hamrande åndsatt vi kava og rekne og vind og alt det forskjellige. Men vi fikk venninger på sjur, vi runde ekstremt nek, vi arbeidet i ølige harsht. Vi tar av! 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 Vi tar av!